bare ha litt vann. Hei og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Som dere sikkert ser så sitter jeg et helt annet sted enn det jeg pleier i dag. Det er fordi jeg fant ut at til den videoen her så er det nok bedre å sitte her uten så mye forstyrrelser i bakgrunnen. Etter jeg la ut den videoen der jeg levde som en sim i 24 timer, så har jeg fått flere spørsmål om jeg kan fortsette å lage Sims 4-videoer. Og greia er at jeg har sagt ja til det, men jeg har aldri spilt Sims før. Jeg prøvde å si det i den videoen også, at sist gang jeg spilte Sims var på Sims 2 Dyreliv på PlayStation 2. Jeg er ikke veldig kjent med liksom hele den der Sims 3 og Sims 4 på PC. Jeg har aldri spilt Sims på PC før, og jeg kjøpte meg Sims rett før sommeren. Trodde jeg skulle bruke det veldig mye. Det har jeg ikke gjort. Spilte kanskje 2-3 ganger. Så jeg kan ikke si at jeg er veldig ekspert på Sims enda, for å si det sånn. Jeg synes jo likevel det har vært morsomt, og derfor vil jeg lage en Sims 4-video for dere. Det vi skal gjøre i dag, det er at vi skal ha en challenge. En bygge-challenge. Jeg tror det blir litt vanskelig å forklare akkurat nå, så jeg skal bare få starte spillet, og så kommer jeg tilbake til dere straks. Sånn, da er vi inne i spillet. I går så tok jeg og bygde et hus. Jeg er ikke noe flink til å bygge hus enda. Jeg sleit skikkelig med å bygge det huset her. Du aner ikke. Det tok meg så lang tid, og jeg klundret så fælt, og jeg måtte inn på nettet og liksom google hvordan man gjorde ting og alt mulig. Det var helt krise. Som dere ser da, så er huset mitt, altså, det er ingen vinduer, det er ingen dører, det er ingenting på det. Det er bare tak, vegger, gulv. Og det vi skal gjøre, det er å innrede dette huset her med kun det aller dyreste som vanlige pakker da med Sims 4 har å tilby. Det kommer sikkert ikke til å bli noe pent i det hele tatt, fordi mye av det som er dyrt fordi det er, jeg vet ikke, stygt. Så jeg er veldig spent på hvordan det her blir. Men vi kan ta og sette i gang og kanskje innrede, kan man si det? Innrede utsiden først, og så kan vi bare bygge oss innover. Det kan hende dette blir en ganske lang video, for jeg er ikke noen Sims-ekspert i det hele tatt. Jeg kan så lite om det her, så hvis jeg gjør noen ting feil, eller dere kommer med noe, hvis dere har noen tips til hvordan jeg kan gjøre ting bedre, så gjerne si ifra. Ok, men vi kan starte. Hvordan i alle dager er det man går inn i det der bygget? Det er vel her, ja. Vi kan egentlig starte med å sette inn dører og vinduer. Jeg tror det er sånn at de dyreste dørene er nederst. Her er den til 325, 280, ja, så den her døra, nei, den døra er jo mye dyrere. Jeg må bare, jeg skjønner jo ingenting. Ok, da kan vi prøve igjen. Den dyreste døra er denne her. Skal bare gå for helt hvit, det er jo egentlig det safeste. Oi, men det her blir jo, det her blir jo skikkelig stygt, jeg vil jo liksom ha det. Kan jeg begynne å jukse allerede? Da får vi bare sette den her da. Det var jo ikke akkurat veldig pent, men sånn får det bare være. Jeg tror kanskje jeg, ja, her hadde lagd en liten terrasse på baksiden også. Det er fortsatt den samme døra, vi må nesten bare bruke den her. Her blir det samme problem igjen, jeg ville ha det parallelt med trappa, men nei da! Det skal ikke gå, men da setter vi den der. Jeg tror også vi trenger en dør her. Jeg kan ikke begynne å jukse allerede, så vi får bare fortsette med den dyreste døra. Nei, dette blir fint, dere. Jeg går over til vinduer. Jeg kommer til å trenge litt vinduer i litt forskjellige størrelser, så vi kan starte med, her blir jo absolutt, jeg ville jo ikke ha sånn. Her også blir det samme problemet. Den er liksom, jeg har laget 4 bortover, den her skal ha 3. Jeg tenkte liksom vi skulle ha vinduet i midten, men nei da. Den får vel bare stikke ut her et sted da. Sånn. Det ble jo ikke akkurat pent i det hele tatt, for å si det sånn, men greit. Da må jeg ha det her også, tenker jeg. Jeg blir irritert allerede. Så må jeg ha det samme vinduet her. Det samme vinduet. Nei, her gikk det ikke. Hvis jeg har det der og der da. Det ble jo ikke pent, men greit. Oppe her da.
Her går det ikke an. Her kan jeg ha et sånt stygt vindu. Og her. Det ble litt penere faktisk enn det jeg hadde trodd her. Jeg bruker bare det samme vinduet, men det er jo det som er det dyreste. Her får jeg ikke lov til å bruke det. Så her må jeg faktisk velge meg andre vinduer. Det dyreste vinduet som ikke er tre, det er det her. Det kan jeg ha der faktisk. Og så kan jeg ha det her. Oppa her i andre etasje så må jeg ha litt mindre vinduer. Eller kan jeg få plass til... Nei, det får jeg ikke lov til. Der fikk jeg lov. Da må vi begynne å ha noen små vinduer da, som får plass oppå her. Da blir det sånn da. Er ikke det det dyreste? Det er det dyreste. Jo. Wow! Dette ble pent, du. Jeg må vel få lov til å ha ett vindu. Da må jeg bruke det her igjen da. Her. Og her. Jeg har lov til å bruke det her oppe i hvert fall. Jeg er ikke noe flink til å spille Sims. Det er sånn der... Jeg føler meg som sånn, hva gjør jeg nå? Det er ikke plass til noen andre enn de her, så jeg må bare fylle på med disse da. Oi, dette ble pent. Så da er vi ferdig her. Altså, det ble ikke så ille. Jeg trodde det skulle bli styggere. Ute så må vi vel kanskje ha panel. Eller kledning, var det? Eller skal vi gå for murhus? De dyreste murhusveggene er disse her. Og jeg tror kanskje jeg ville valgt den her da, i en annen farge. Jeg tror egentlig det er en lettere måte å gjøre det her på, men det kan ikke jeg noe om. Da har vi fått litt orden på det også. Jeg satt inn en trapp og sånn gelender og sånn, bare for å vite hvor jeg skulle ha det, og for å, jeg vet ikke engang. Men vi kan begynne med å ta dyreste, hva heter det, noen grunnmurgreier. Nei, alle er jo like jo. Da kan vi egentlig bare ha den vi har. Eller skal vi ta en mur når vi først er i gang med mur? Jeg tror vi gjør det. Så det aller dyreste gelendret, det blir det her. Oi, ok. Nei! Det der ble jo ikke noe fint. Jeg kunne brukt en annen farge da, i hvert fall en som så litt bedre ut. Hva med denne? Ja, det var litt bedre. Sånn. Og så gikk vi, da må vi gjøre det samme her. Og så må vi gjøre det samme her. Her er man i hvert fall skjermet da, fra omverdenen når man sitter ute på terrassen. Det er ikke mange som ser inn her nå. Her kan man gjemme seg og spise sjokolade hvis ikke naboen, du vil at naboen skal se det. Dette er den dyreste trappa. Vi kan ta den litt mer sånn matchende. Ok, det var ikke så ille. Sånn, sånn. Vi trenger sånne søyler, det gjør vi. Og de dyreste søylene er disse. Når vi først er i gang med å gjøre det litt stygt, skal vi bare ta de blå eller grønne eller noe. Vi gjør sånn det. Ja vel. Ikke nok penger. Hæ? Hvordan gjorde man det her igjen? Jeg vil ha mer penger! Ok, vet du hva? Jeg må bare finne ut hvordan man skaffer seg mer penger. Det er mother load, er det ikke det? Hvilke piltaster er det man trykker på? Jeg kommer tilbake når jeg finner ut av det. Ok, så når jeg først var inne på det, så bare ga jeg meg selv litt over 1 million simoleoner. Så tror jeg i hvert fall jeg har nok penger. Men da fortsetter vi med de ugly ass stolpene. Wow! Jeg trenger den her. Jeg trenger den her, og her, sånn, og kom igjen da, kom igjen da, der er det, veldig beautiful, very nice, kunne gjerne bodd her for å se design, da får vi begynne med første etasje, vi kan begynne med kjøkkenet, jeg liker kjøkken, jeg tenkte at kjøkkenet skulle være her, da kan vi bare fjerne den trappen. Men vi kan bytte den ut da, uansett, med en ordentlig trapp, for vi må ha en dyr trapp. Dette er et dyrt hus. Sånn, da har vi byttet ut den vakre trappa vår, med en enda vakrere trapp. Skal vi ha noen gelender, kanskje? Det dyreste gelendret er dette.
må få det til å matche ute da. Så, sånn. Det ble flott. Jeg føler at kjøkken trenger fliser. Trenger det egentlig det? Hva er vanlig på kjøkken? Vi har ikke fliser. Jo, ja. Kjøkken trenger fliser. Så den dyreste er flisen. Og ja, det er disse to. Jeg føler egentlig begge to er sånn badefliser. Men hvis vi gjør den grå da, kanskje det... Jo da, det funker veldig pent. Vi må starte med... benker. Disse her får jeg ikke åpnet, for jeg har ikke spilt nok. De her er det dyreste. Jeg går for den her i... Ta svart og hvit, sånn her. Sånn. Sånn. Her må jeg jo ha kjøleskap. Okay, hvordan skal jeg gjøre dette? Dette her er det dyreste. Vi tar de rosa, vi. Flytter jeg sånn, ja. Det var bedre. Og så må vi ha ovn, selvfølgelig. Ok. Nå har jeg dritt meg ut. Hvor skal jeg ha plass til en ovn? Vi sletter den, og så setter vi... Hvor er den dyreste ovnen da? Det blir denne da. Så vi får ta den i matchende rosa da. Sånn. Den dyreste vifta er denne her. Men den får vi ikke plass til. Så da blir det denne. Den var jo ikke noe pen engang. Det er egentlig kjøkkenet ferdig da. Tenkte det her skulle være stua. Vi må ha noe koselig papir på veggen, holdt jeg på å si. Tapet. Skal vi ha tapet, da? Den dyreste tapeten. Åja, det er mange å velge mellom her, ja. Jeg har ikke denne, da. Ok, vi har... De er veldig like, da. Men... ja. Da går jeg for den heldekkende der, ja. Og så tar vi den i... Vi tar den i sånn her hvit-ish. Så blir det litt penere. Sånn. Oi, det var pent. Shit. Jeg tror det er en lettere måte å gjøre ting på, men jeg bare liker å gjøre det litt vanskelig for meg selv. Vi tar treverk. Da er dette garantert dyreste. Jeg vet jeg i hvert fall har en lettere måte å gjøre det på, men det gidder ikke jeg å gjøre da. Vi trenger en sofa. Det ble et lett valg det. Dyreste sofaen. Skal vi ta den i oransje? Vi gjør det vi. Sånn. Da kan man sitte her og kose seg. Og så trenger vi en sånn stol. Jeg håper det er en matchende stol. Nå er den her dyrere da. Nei, vi må nesten... Vi må jo ta den her når vi har en sofa. Sånn her, sånn. Sånn. Ja, det holder det. Vi trenger ikke så mange stoler. Nå ble ikke dette pent da. Så trenger vi et stuebord. Denne kista. Det er et TV-bord egentlig det her. Ja, ja. Sånn er det. Så trenger vi et teppe på gulvet. Det dyreste teppet er ting jeg ikke får åpnet. Det her er det dyreste teppet. Oi da, ok! Det teppet her har jeg ikke plass til, nei. Da er det nest dyreste da. Har jeg plass til det? Jeg håper jeg har plass til det. Vi tar det rosa. Nei, det er like stort og jævlig. Det neste dyreste der igjen er dette rosa, forferdelig stygge greiene. Det får jeg heller ikke lov til. Da blir det dette. Det er også for stort. Hva med det her? Her endelig. Vi tar rødt vi. Sånn. Wow, shit ass. Dette blir jo nydelig. Se på det her. Hvem vil ikke bo der? Vi må ha en TV da. Vi setter TV-en helt her borte ved. Er det en man kan henge på veggen? Jeg tror det. Så flotters. Her, vet du. Vi trenger kanskje en dør inn til badet. Nå kan jeg ikke ha disse forferdelige dobbeltdørene. Dette er den dyreste døra som finnes. Som jeg kan ha. Så kan man titte inn der og se om det er ledig. Hvis man må skikkelig bæsje eller noe. Da trenger vi fliser på veggen min. Du vet jo allerede at det her er den dyreste. De her er like dyre, så da tar jeg denne i rosa. Sånn. Jeg føler det ser ut som en sånn oldemor sitt bad på en måte. Selv om oldemor ikke hadde sånt bad da. Hvor er flisene? Du ser at jeg ikke har spilt det her mye. Fliser. De dyreste er, jeg tror vi går for disse i rosa. Åh, jeg er bare i veien. Ok, sånn. Vi trenger gardiner. De dyreste gardinene er disse. Men det er jo litt for stort.
Her kan vi ha de. Sånn. Veldig, veldig pent. Hvorfor får jeg ikke ha dem her? Nei. Greit. Oi, her. Oi, jeg kan ha de inni. Sånn. Sånn, ja. Dette blir en lang video. Nå skal vi inn på dassen. Dette er den dyreste. Så vi skal ha denne fancy ass badekarren. Vi må ha den foran vinduet da. Så hun kan ligge der og nyte utsikten. Ok, så må vi ha et toalett. Hvorfor er det støggeste dassen, også den dyreste? Ja, ja, greit. De må jo ha noe å tørke seg rumpa med. Vi trenger dorull. Her, ja. Det var bare en å velge mellom det. Kan vi ha... Åja, jeg trodde man kunne... Ja, ja, greit. Så den aller dyreste vasken, det blir denne. Veldig pen vask. Vi må ha den i... Sånn. Så må vi ha et speil over, da. Vi finner det dyreste speilet. Ja, som jeg kan henge på veggen, da. Det ser ut som at det er dette. Sånn. Ok, men da har vi innredet badet. Vi kan gå opp. Jeg trengte ett barnerom og ett voksenrom. Så vi trenger først dører, da, selvfølgelig. De samme beautiful dørene som nede. Bare rosa, tenkte jeg. Sånn. Og så kan vi ha den andre her. Vi må ha noe rekkeverk her. Og da må vi... Tilbake igjen med disse, da. Sånn. Jeg tenker vi kan ha teppe på gulvet her. Her er alle like stygge og dyre, så vi tar dette blå, vakre teppet, fordi det er det styggeste. Vi tar tapet her også. Vi tar den i gul, vi. Sånn. Jeg tenker at det her er sånn ikke-barnerom. Maling kan vi ha. Så her er den dyreste... Åja, vi har mange å velge mellom. Vi har de tre. Da sier vi den vi. Jeg hadde ikke byttet farge. Det får bare gå. Sånn. Vi kan ha treverk. Og så blir det elegant treverk. Ja, ja, ja. Dette passer så fint sammen på et soverom. Vi trenger noen dobbeltseng da, så vi må finne den dyreste dobbeltsenga. Vi tar den i rød, vi. Så det blir litt sånn vampyraktig. Jeg tror ikke vi får så plass til så mye annet på det rommet her. Det er det barnerommet. Jeg tenker da at vi tar teppet på gulvet her også. Vi tar det andre teppet vi nå som... Nå må vi ta det dyreste som er sånn barnerelatert, tenker jeg. Dette blir vel det da. En sånn blålilla dinosaur-tapet. Den dyreste senga blir denne. Hvilke farger skal vi ha den i? Er det gul her? Gul og blå? Vi tar den foran vinduet sånn. Så kjører vi på med en sånn. Vi kan ha en pult. Fordi man blir eldre etter hvert og trenger å jobbe med skolearbeid og sånn. Ikke noe kule barnefarger, nei. Nei, da blir det hvit. Og den dyreste stolen. Selvfølgelig denne. Har vi den i oransje? Ja, ja, ja. Sånn. Jeg føler liksom at man kunne innrede så mye mer, men jeg skal prøve ikke å dra ut den videoen her så lenge. Da er huset den. Man går inn her. Kommer inn i stua. Veldig koselig sofa-hjørne. Og veldig fint rosa kjøleskap. Veldig vakkert. Gardinen henger utenfor. Det var jo ikke helt meningen. Det kunne kanskje vært verre, og jeg kunne kanskje brukt mer tid på å liksom få inn de dyreste tingene av pyntegjenstander og sånn. Men jeg tenker at jeg skal prøve å unngå å dra ut tida så mye mer nå. Fordi denne videoen her tror jeg allerede er ganske lang. Jeg håper du likte denne videoen her, og at du likte en ny Sims-video. Min første ordentlig sånn sitt ned og spill Sims-video. Gjerne si ifra hvis det er noe dere vil fortsette å se, i hvert fall fordi at jeg suger så fælt i å spille Sims, fordi jeg ikke skjønner noen ting. Uansett, tusen takk for at du så på videoen. Gjerne legg igjen en tommel opp, og husk å subscribe på kanalen min hvis du ikke har gjort det enda. Og så snakkes vi i neste video. Ha det bra! Hva var det her for noe? Ja, ha det bra!